Tor Jonny, som har lest punktskrift hele livet, har sagt det på denne måten. Utgangspunktet når vi skal lese tekst flaten. Flaten arket vi leser på. Vi orienterer oss innenfor definerte rammer og lærer oss hvordan tekst kan være oppstilt og hvor vi finner den. Alt handler om å forstå sammenhenger og å kunne relatere ulike elementer i forhold til hverandre. Videre lærer vi hvordan teksten kan fordele seg over flere linjer og sammenhengen mellom linjene. Den unge leseren må lære å undersøke boka systematisk med hendene sine for å finne første linje, siste linje, marg, avsnitt og sidetall. Legg merke til hvordan Tore Jonny bruker begge hendene når han undersøker boksida. Før han begynner å lese teksten, spriker han med fingrene og legger håndflatene ned på boksida. Dette gjør han for å undersøke hvor mye tekst det på sida. Når han skal bli kjent med linjer og tegn, må han bruke fingertuppene. Boksida kan vi forstå som en ramme. Beskriv hvordan leseren undersøker teksten innenfor rammen. En lastebil og satte av en atomrakett. Først kom det en på hvert gatehjørne, og så måtte det komme en i annethvert hus, og nå ville det virke rart om du ikke hadde en rakett i nærheten av skuret i hagen eller rett ved klesnoren. Vi vet jo hva som hensikten med dem sånn stort sett. Vi vet at vi trenger å beskytte livsstilen vår i et klima som blir farligere og farligere. Vi vet at alle og enhver må bidra til å holde oppe den nasjonale sikkerheten ved å lette presset på våpenlagrene. Det aller viktigste at vi alle gjør vårt. Det fingertuppene som det beste området til å oppfatte punktskrift. Her sitter sansecellene tettest. Studer hvordan fingrene arbeider sammen, og beskriv fingrenes plassering, kontakt med linja. Pappkasse med et malingsband på trappa, og det betyr at nå det på tide å fjerne rusten og overhale raketten med et nytt strøk grå metallmaling. Men mange av oss har begynt å male rakettene våre i forskjellige farger. Ja, til og med dekorert dem med egne mønstre, som sommerfugler eller papirblomster. De tar så stor plass i hagen at de kan like gjerne se litt pene ut, og i brosjyren fra regjeringen står det ikke noe om at du absolutt nødt til å bruke den malingen de deler ut.